จะมีเทคนิคThank you.
Come in!
Come in! Yeah. Det positive med kampen her, det var at vi vant. Og det var litt bedre innsats I andre omgang enn første omgang. Men jeg synes dette her var langt under par av det vi spilte forrige gang. Ja, hvorfor vi slitne? Hvorfor vi slitne? Ja, når det sagt, jenter, så må vi også skryte av dere at dere vinner jo på en relativt tung dag. Det ikke noe dårlig det. Dere vant, dere vant, og det skal dere ha oss. Ja, vi glad for det. Men vi vil jo at dere skal komme lengst mulig. Og da må vi på en måte pusle litt, så vi gir litt mer som I går enn som I dag. Spiller dere som I dag, så kan det bli tungt fremover. Spiller dere litt mer som I går, så tror jeg dere kan herje litt lenger, altså.